Ja, Bjørn Wiege, her sang du om bonden og far hans og sonen hans. Er det ditt miljø du skildrer her? Nei, jeg er bygutt. Jeg er født og oppvokst i Drabantby utenfor en middelstor by i Norge. Så jeg har egentlig lite tilknytning til det miljøet. Bortsett fra at da jeg var liten, så fanget folkemusikken min interesse ganske tidlig. Jaha. Og det er vel ganske uvanlig for en bygutt å bli interessert i det? Muligens og muligens ikke. Jeg tror det er noe i folkemusikken som fanger de fleste, mer eller mindre. Ja, og når du da for 7 år siden kom til Ryfylke, så fant du verdifulle ting i musikken her også? Ja, det viste seg det at det var et materiale som var blitt veldig lite brukt, og som hadde ligget på universitetsbiblioteket i mange, mange år. Og det tok vi opp, og det viste seg at det var hundreder med gamle salmetoner og masse fine brånsuller og stev og viser fra Ryfylke. Og det brukte vi, satt i gang. Og siden den tid så er det i grunnen det jeg har drevet med på fritida. Men når Ryfylke visegruppe synger disse tonene, så er det mange som vil si at dette er ikke folkemusikk. Ja, det får de bare si. Det som er saken, det var at i gamle dager så hadde de ikke så mange instrumenter. De hadde ikke råd, og de hadde ikke tid til å holde på og lave masse instrumenter og kjøpe de i butikker. Så de satt med sine fløyter og sine haringfeler og sin sang, og derfor ble veldig mye av den gamle folkemusikken enstemt. Det var ett instrument eller en stemme. Men i dag kan vi gå i butikken og kjøpe gitarer og gå i studio og legge på masse stemmer. Og med en gang så har vi helt andre klanglige muligheter, som det kan godt hende de gamle folkemusikerne ville brukt på like linje med oss, hadde de levd i dag. Ja, så en viss respekt for den gamle formen og gamle musikken, det har du? Ja, altså det er veldig godt at det er miljøer i Norge som tar vare på den opprinnelige formen. Men samtidig er det også godt at folkemusikken flettes inn i alle musikkformer. Det kan være mye folkemusikk i popmusikken, i rockmusikken, og til og med i klassisk musikk. Det er veldig mye folkemusikk. Så det er bra. Ja, og det ser du som en slags utvikling i folkemusikken? Ja, folkemusikken kan utvikle seg på forskjellige måter. Det er jo ikke, haringfele er ikke gammel, trekspill er ikke så veldig gammelt. Så folkemusikken har utviklet seg den også. Men det er jo mange som sier i dag at popmusikken er dagens folkemusikk. Men så langt vil ikke jeg gå.